Ja. Runar DBS, han har vært med oss mange ganger, og noen ganger har han foredrag, og noen ganger har han bare satt rolig og hørt på. Og det er ikke verst å orke å sitte rolig hele dagen. Han er banksjef, avdeling marin i Sparebanken Møre, og han er bransjeansvarlig for fisk og sjømatkundene i banken. Han er en av dem som kan mest om bankvirksomhet, finansvirksomhet i forhold til fiskeri. Og han vil snakke litt om hva statusen er for norsk sjømat i dag, og hva fremtidsutsikten er. Vær så god. Ordet ditt. Takk for det, Ola. Jeg siste foredragsholder før lunsj, er det sånn? Det er alltid en ære og en utfordring, selvfølgelig. Ok. Så. Funker det? Ja. Sånn. Takk for invitasjonen og takk for introduksjonen. Veldig kjekt å være her igjen. Hvert år i banken så prøver vi å planlegge litt hva slags type foredrag og seminar vi skal være med på, hva vi skal støtte og ikke støtte. Og så kommer alltid MISUN-konferansen Havblikk opp. Og så får jeg spørsmålet, hvorfor skal vi være med her? Så har jeg alltid to ganger, det er alltid fint vær. Du treffer alltid veldig mye fine folk. Og det får jeg sånn passelig respons på, men så kommer det tredje. Jeg lærer alltid noe når jeg er her. Og det er helt sant. Og det har jeg gjort i dag også. Jeg har jo lært at jeg må være havvindmotstander, selvfølgelig. Den som ikke skjønte det etter den ene av Jan sitt innlegg, han... Ja, fortsatt. Og så var det interessant det han Ola sa, dette her at Russland faktisk ikke ligger med bråken trygg. Jeg har ikke sett det vinklet slik tidligere, så det var jo et godt innspill, absolutt. Jeg skal snakke litt om sjømat, et litt tilbakelyk hva som har skjedd de to siste årene, og så prøve å se litt inn i glasskula fremover, hva vi tenker og tror. Og så prøve å besvare litt av de spørsmålene som man, eller programkomiteen har prøvd å stille innledningsvis her. Dette med å lære nye ting, eller å lære ting, det er viktig. Sjømatnæring er utrolig viktig for fylket vårt, regionen vår, som er vårt markedsområde. Og bankens næringsliv, altså vi har 15% av bankens utlån til næringsliv er direkte knyttet til fiskeri. Og legger du på fiskeindustri og havbruk, så blir det høyere tall. Og hvis du også da legger inn alle de personkundene som jobber mot denne næringen her, så blir det store tall. Så det er utrolig viktig næring å kunne og vite noe om. Så vi har egne, og derfor så har vi egne bransjegrupper som kun jobber med dette her. Og det er viktig, og det er et prioritert område for banken, uten tvil. Så litt det vi skal snakke om. 12. mars 2020 så stengte Norge ned. I løpet av noen dager gikk børsen ned 30%, og krona svekket seg 25-30% over natta. Og i løpet av en kort tid så satte Norges Bank renta ned til null. Og det er jo ganske dramatisk, for å si det sånn. Men det vi ser her er at dette gikk seg til. Og på høsten 2020, 4-5-6 måneder etterpå, så var vi tilbake der vi var før krisen satt inn. Så ting går seg til, og det går raskere. Og det gikk i hvert fall mye raskere enn vi trodde det skulle gjøre. Renta, som jeg sa, den gikk ned i null, og vi ser nå at den stiger. Det som er viktig her er den blå, ikke se på resten. Den stipla linjen her, det er estimatet for pengemarkedsrenta i perioden som kommer. Og det den sier her er at sommeren 2023 så skal vi ligge mellom 3,5 og 4% i pengemarkedsrente. Og et vanlig huslån da, er kanskje 1% opp på det igjen, så da snakker vi hva det blir 4,5-5% rente for å illustrere det. Men det er godt og gale med stigende rente, fordi det forteller oss, eller det er to ting. Det ene er jo det at det er et signal om at økonomien går bra, fordi man er nødt å dempe fart på økonomien. Få en inflasjon, blant annet, som han også nevnte.
Det negative er selvfølgelig at finanskostnadene til selskaper og til privatpersoner stiger. Og det er klart sånn som for fiskeri, så er, som er kapitalintensivt, så vil rederier merke dette her både i år som kommer. Og jeg tror vi skal være såpass ydmyk og si at vi har ikke lagt inn en så sterk renteøkning i våre lønnsmodeller. Så jeg tror det kommer til å gå bra for de fleste, men bunnlinja blir svekket av disse tingene. Det er ikke tvil. Et steg tilbake, hvis man ser på, her er det lakseprisen til, altså pris til oppdretter, laks, fersk laks. Hva som skjedde når pandemien satt inn? Du fikk et prisfall på 30%, og med enkelte små justeringer knyttet til slaktevolymer, så lå prisene lavt i 2020. Men igjen, det går seg til, og vi ser at prisene stiger veldig. Og det er klart, i det året vi er inne i nå, som er her, så har det vært en fenomenal utvikling med priser på godt over 100 kroner. Det som er interessant fremover der, det er at forward-prisene i markedet, det vil si det du kan selge til i markedet fremover i tid, ligger mellom 70-80 kroner de neste to årene. Og det er, men hvis du har en kostpris på mellom 40-50 kroner, så indikerer det god inntjening for oppdretterne. Torskeprisen, her prisen på linefanget torsk, akkurat samme bilde. Du fikk et prisfall i første halvår 2020, lå ned en periode med kortere svingninger, og så prisene steget veldig. Så akkurat samme bilde. Så igjen, ting løser seg, går seg til. Men vi skal være litt ydmyke her, fordi det er helt klart at når prisene lå her, så var det flere rederi som sleit, eller som hadde, fikk det trangere, for å si det sånn. Det er ikke tvil, og det gikk utover lønnsomheten. Heldigvis så var kvoten veldig sikker på at de fleste kom seg ut av det på en god måte. Hva da med den samlede eksportverdien fra Norge? Det som pandemien fikk til noen betydning. Ja, den datten er 1,5%. 1,6 milliarder kroner. Fra, ja, 107 til 104 milliarder kroner. Det viser bare at det var en kort periode det hadde betydning, men underveis så gikk det seg til, uten tvil. Og siden det har man ikke sett seg tilbake. I 2021 så bikket vi 120 milliarder kroner. Og hvis vi i banken får rett, så bikket vi 140 milliarder kroner i 2022 i samlet eksportverdi. Det er klart det drever av, det er mye laks å gjøre dette her, som har betydning, men vi ser også at det, priserne på fiskeri, altså både hvitfisk og pelagisk, er stigende. Ja, en kort foil på volymer. Vi ser at den slakteproduksjonen på laks gikk litt opp i 2021, og det var også litt større kvoter i 2021, så det var det, men det justeres litt ned i 2022. Så volymer ligger forholdsvis konstant. Så den verdiveksten vi ser er først og fremst prisdrevet. Også denne her en foil for å underbygge det vi tror fremover, at vi ser at eksportprisene stiger både på torsk og laks. Til veldig god nivå. Vi tror vel det at den lakseprisen her skal være litt ned ut av høsten. Basert på at det vil komme større volym ut i markedet, altså større slaktevolym, mens torskeprisen tror jeg kommer til å holde seg, minst. Og det positive med torskeprisen er at han drar med seg resten. Du ser det både på hyse og sei at prisene er veldig gode. Så oppsummert, det er klart det var utfordringer i pandemien, men det har gått greit. Om man absolutt kunne si. En del, altså horeka-marked, altså hotell, restaurant, catering, forsvant helt ut, slik at man måtte endre distribusjon og logistikken. Og det brukte man mye tid og energi på, men det ble løst. Det som hjelper veldig, og jeg tror jeg har sagt det hver eneste gang jeg har vært her og snakket, altså en sterk underliggende etterspørsel etter norsk sjømat. Men det er der. Og altså markedet vil ha sjømaten vår. Det som også var en veldig styrke i denne pandemitiden, det er at
og det var en subjektiv vurdering fra min side, men industribedriftene og eksportørbedriftene er utrolig flinke på logistikk. Jeg kaller det verdensmester i logistikk, men det var knallflinke, altså utrolig vanskelig å få tak i konteiner, null biler å få tak i, og så videre. Grenseoverganger var krevende og alt det der, men ting blir løst. Og det er fordi det er en, altså det er flinke, rett og slett. Hvis vi ser litt fremover, så er det sånn at du har en sterk etterspørsel som vi ser. Samtidig så er tilbudssida stram, som jeg skriver. Det betyr at her blir begrenset volumøkning på produksjonssida. Det blir ikke slakta særlig mer laks og ørret de nærmeste årene. Og det vi tar ut av havet, det blir ikke særlig mer. Så det betyr at det med en etterspørsel som er sterkere enn tilbudet, så vil du fortsatt oppnå gode priser. Og så smøres det av en god, altså utsett, så smøres det godt av en fortsatt svak krone. Som jeg sa på en par folder siden, jeg tror krona, du vil alltid få svingninger der, men så lenge du har turbulente tider i børsen og noe ting, så blir krona svekket av det, for vi er en såpass liten og åpen økonomi. Så litt mer sånn konkret om markedet, og litt om dette med foredlingsgraden av fisk i Norge. En av styrkene til norsk sjømat er nettopp dette her. Markedsdifferensiering. Her er over 20 land som importerer sjømat for over 1 mrd. kr fra Norge. Og her er over 50 land som tar over, som importerer for over 100 millioner kroner. Det betyr at norsk fiskeindustri og importører har veldig mange marker å spille på. Du finner alltid sin plass å selge fisken din. Det viktigste markedet har vært og vil være i EU, og det er veldig mange store enkeltmarked i EU, hvis jeg kommer litt tilbake igjen på det. Men vi ser også at USA er et godt voksende marked. Det positive med USA er at det er et velbetalende marked. De er villige til å betale mer pris for mange av produktene. Absolutt. Og så har du den asiatiske markedet, Japan, Sør-Korea og selvfølgelig Kina som tar unna mye fisk da. Laks, ørret og pelagisk fisk til Sør-Korea og Japan, pluss da hvitfisk til Kina. Men det er jo da fisk som i all hovedsak blir prosessert og reeksportert til USA og Europa. Jeg kommer litt tilbake til den biten der. Jeg tok med denne her bare for å slå et poeng. Dette er en sånn graf som vi bankfolk liker. Den er egentlig ganske kjedelig. Det er veldig stor stabilitet. Altså du ser at det er den samme markedet, så den samme fordelingen som ligger der. Det største enkeltmarkedet i kroner er faktisk Polen. Det må være 12 milliarder kroner. Det har jo, det er det to grunner til. Det ene er at de spiser mye fisk selv. Egenkonsumet er bra, det er jo et stort folkerikt land. Den andre er at det har blitt en betydelig foredlingsindustri av både laks og hvitfisk. Ja. Ellers er det de samme markeder som ligger her, UK, som vi kjenner, torsk og hyse spesielt. Også da de markeder i Asia. Men som sagt, det er stabilitet i deg. Så litt inn på denne problemstillingen som jeg ble utfordret på og svar litt på. Det er dette her med bearbeidingsgrad og videreforedling i Norge. Vi samarbeider med et fiskemeglingsforetak i Ålesund, det er Bolja. Fin gjeng. De megler en del fisk og driver en del analyse. Og når vi sier samarbeid, så finansierer vi kontoret der, og så betaler vi for analysene til dem, selvfølgelig. Sånn er det. Men det er en veldig fin, flink gjeng, så de har utarbeidet denne her. Det denne her viser, det er hvordan torskekvoten blir fordelt på de ulike produkttypene i Norge. Og det den viser her er at i 2021 så ble 41% av torsken, fersk og frossen, bare eksportert rett ut.
Den som holder stand her er jo klippfisk- og saltfisknæringen, som vel var på en 37%. Det er jo ganske vi skal se litt mer på den etterpå, som holder igjen. Men det vesentlige er, altså, det her er 41% bare vel tatt rett ut. Til da foredlingsindustri i Polen, Baltikum, Danmark og Nederland. Og også Kina. Hva skal man gjøre med det? Det er et godt spørsmål som jeg ikke har svar på. Det er klart at det er utfordrende, fordi mye av dette her er fersk torsk som blir landet i løpet av noen få måneder på vinteren og datt rett ut i markedet. Hvordan skal man... Det blir jo prøvd å produsere et fersk filet, men det er jo ekstremt vanskelig å få lønnsomhet i det da. Har vist seg. Når det skal sies, jeg tror heller ikke at foredlingsindustrien i Europa tjener gode penger og sånn som det er nå, men det er priserne der. Det som utfordrer når du er med foredling, det er prisendringene, spesielt når priserne stiger. Du ligger alltid etter, slik at du klarer ikke å løfte marginene dine, uten marginene overfor kundene dine, så du sliter lønnsomhetsmessig. Og det problemet har også foredlingsindustrien i Europa, jeg er ganske sikker på. Men her er de utfordringene som ligger her, og også da potensialet for økt verdiskapning i Norge, hvis vi klarer å få gjort noe med den handelen som blir tatt rett ut. Men det betinger det at man klarer å få lønnsomhet i det. Bare for å indikere hva volymet vi snakker om, det er 65 000 tonn, så det er en del fisk som bare blir skipet rett ut. Gode 50 000 tonn med fersk. 2021 var et ganske spesielt år, i år så er vi litt nærmere 40 000 tonn, som er mer normal år. Så det er, som sier han, det er det store volym som går ut. En av de tingene vi ser, altså Kina har jo vært en stor importør av norsk fisk, hvitfisk. Det vi ser er at volymen til Kina går betydelig ned de siste årene. Den har gått en liten justering opp så langt i år, 2022, men ikke vesentlig, det er langt unna toppåret. Og det har med selvfølgelig utfordringene internt i Kina, som har vært, og dyre fraktkostnader, og så videre, altså logistikkutfordringer som har gjort at det har vært for dyrt å sende det til Kina. Det har ikke vært lønnsomt å gjøre det. Og det positive der er jo det bærekraftsperspektivet, ikke her, at fisken, det som skjer, at fisken blir ikke foredlet i Norge selvfølgelig, men han blir flyttet til Europa i stedet. Så at du har mye kortere veier og mye kortere ledetider på det. Se denne gjengen her. Konvensjonell sektor, også klippfiskegjengen. Jeg kommer fra Ellingsøy nå, opprinnelig. Og det er jo da en 2 mil lang øy. Der er i dag, ja, det er i hvert fall 6 eller 7 klippfiskprodusenter som ligger på rekke og råd på den 2 mil der. Norsk klippfisknæring eksporterer i snitt 90 000 tonn med klippfisk hvert eneste år. En betydelig andel av den norske klippfiskkvoten. Og dette er jo en suksesshistorie, og dette er jo foredling i aller høyeste grad. Og det er jo sånn at klippfisk blir jo... Det har liksom vært et sånt... Man frykter for at det er et utdøende produkt, men det viser seg at det er ikke det, altså. Det er et tradisjonsrikt, sterkt produkt i gitt volymen går ut. Og ikke minst for fiskeflåten så har denne næringen vært veldig viktig, for det er det alltid. De kjøper sin andel av fisken hvert år. Og ligger der og gir stabilitet. En av de tingene som har skjedd, og det er det positive med det som har skjedd med foredlingsindustrien i Europa, er jo at du har, det er ikke et nytt produkt nå lenger, du har fått dette med refreshed produkt. Altså at man tar frosne produkter og tiner dem opp igjen og selger dem. Og det har gitt en økt produktbredde på torsk. Altså man selger ulike deler av torsken eller fisken. Og det har gitt en mye mer stabil tilgang på råvarene ut til supermarkedssiden i Europa.
og på den måten så øker man omsetningen. Og det har vært en veldig positiv trend som hjelper til å øke priserne. Og det gir den igjen til fiskeleddet her, så gir det en veldig sterk konkurranse, for det er mange aktører som vil ha fisken. Det er selvfølgelig krevende for de som da sitter mellom disse foredlingsbedriftene som skal krige om å få tak i råstoff, om å krige om å selge. Det å få til den biten der er ikke alltid like enkelt. Helt kort likte også om det, jeg var jo på utkikk etter foredling i Norge, og prøve å finne det. Og det er klart, sildefilet er jo et sånt produkt. Det har man gjort mange år med store volym. Det var makrellfilet har begynt å komme, det er fortsatt små volym, ikke la dere lure av, det er veldig stor forskjell på volymet her, men jeg vet at det jobbes med produksjon av makrellfilet i Norge hos flere store aktører for å prøve å få det til. Her ligger også store gevinster for verdiskapning, fordi man får utnyttet 100% av fisken i Norge, og avskjær går ut til mel og olje, og hjelper veldig, og det er klart, igjen, bærekraftsperspektiv, du frakter mindre ut i volym. Og det bringer meg på, jeg måtte ha med en foil om bærekraft. Det er klart, men etter de to første foredrag i dag, så er jeg litt ydmyk da. Det er jo sånn, men vi får bare hoppe i det. Skal vi se, jeg må bare klippe gjennom her, sånn der. Dette er fra bankens perspektiv. Her er jeg sneker en liten skrytefoil selvfølgelig. Men denne foilen her, den gjelder alle finansinstitusjoner, alle banker. Det er helt klart at EU og myndighetene ønsker å bruke finansinstitusjonene til å påvirke bærekraft i riktig retning. Og påvirkningen går på den at man blir trekt i retning av å allokere kapital til bærekraftige prosjekt. Og at man finansierer mindre av de prosjekter som er mindre bærekraftige eller ikke bærekraftige i det hele tatt. Hva betyr dette for oss bankene? Det er klart at sånn som på næringseiendom, som har kommet et stykke på vei der man da skiller, man har klassifisert næringsbygg i ulike miljøklasser, og får man da en dårlig rating, så får man høyere rentemargin på lånet, lavere belåning og kanskje ikke lån i det hele tatt. Jeg skal veldig på sjømat og spesielt fiskeri, så har ikke vi kommet så langt, fordi vi har ikke det liksom det å finne de målbare kriterier som er sammenlignbare på tvers av både fartøygrupper og innenfor de enkelte gruppene. Men det er klart, det jeg tror som kommer til å komme, det er at man finner et utgangspunkt, så sier man det, ok, om 2 år så skal du ha redusert bunkersbruket med 10%. Og så må du da få en konsekvens hvis du leverer på det, eller du ikke leverer på det. Vi er ikke der i dag, men jeg tror at det er den veien du blir dratt i. Og trykket på bankene utenifra for å få til sånne ordninger er veldig sterkt. Så dette kommer. Bærekraft. Jeg har jo den oppfatningen at bærekraftsfokuset er en styrke for norsk sjømatnæring. Jeg tror vi er veldig flinke, har kommet veldig langt på veldig mange punkter, mye lenger enn veldig mange av våre konkurrenter. Ros til Fiskebåt, Sjømat Norge som setter på agendaen sånn som det har gjort. MSC-sertifiseringen skal komme litt tilbake til. Fokus på økt bearbeiding i Norge. Jeg tror fokus er vel det med nesten, jeg tror man, det er ikke gjort så mye enda, men jeg tror man jobber med ting for å prøve å øke den, uten tvil. Så det er økt utnyttelse av alt restråstoff til biprodukt. Skal vi se nå, hvis jeg har kontroll på himmelretningene, så er det vel bare over knausen her, så ligger vel en svær fabrikk som driver med akkurat det, stemmer ikke det? Offset Biocare er jo et eksempel på det. Der man da utnytter avskjær og restråstoff fra laks til høyt videreforedlet produkt. Nå er jo et børsnotert selskap, så det er jo regnskapstallet der jeg har kjent. De har så langt uten den store suksessen, men de jobber ufortrødent videre. Men det er mange suksesshistorier under det selskapet der. Og vi har,
sånn de siste par årene, det vi har sett mest av er nettopp mindre selskap med mange gode ideer som jobber i dette segmentet her. Og det vi ser er at det er klart at det øker sakte men sikkert verdien på avskjær og disse biprodukter som kommer fra fisken. MSC-sertifiseringene. Det som bekymrer meg litt, det er den manglende MSC-sertifiseringen av pelagiske fiskeslager. Så langt har ikke det vært et stort problem. Kanskje mye takk for kolmule. Og tidligvis også silla. Grunnen til at man ikke er MSC-sertifisert er jo det at man får ikke på plass internasjonale kvoteavtaler, altså fordeling av totalkvoten. Jeg tror på sikt så vil forbrukerne og konsumentene stille krav om at dette må være på plass. Og da slipper ikke man unna. Men det er ikke lett å løse dette her på den pelagiske fiskeslaget, fordi løsningen ligger jo klart i dagen, i hvert fall den kortsiktige, og det er jo at Norge gir fra seg kvoteandeler. Og selv om jeg er halvt færreværing, så vil jeg si at det er feil. Norge skal ikke gi fra seg kvoteandeler. Vi skal stå på våre rettmessige krav. Men så lenge man gjør det, så blir det tøft å finne løsninger også. Så jeg har ikke fasitsvar på det. Men jeg tror det er ting som man må jobbe med. Også en ting som er veldig positivt, er en stor nybyggingsaktivitet. Og fokuset på drivstoffforbruk, fremdrift, full utnyttelse av alt man tar ombord, det er høyt på agendaen i alle nybygger som vi ser. Både på trål, her representert ved Eco5, Blue Whale, og Skårskjen og den siste storkystbåten som kom ut, og så har vi en som dette er havfisk som er kontrahert, men ikke kommet enda, hos Karstensen i Danmark. Men der vi ser at energiforbruk, full utnyttelse av fisk, er en vesentlig del av det som gjør at man velger å investere nytt. Helt avslutningsvis, sånn oppsummeringsmessig, så bare for å dra de marine verdikjedene, så ser vi det at den samlede verdiskapningen stiger. Vi ser det på eksportverdiene. De stiger og de stiger, og jeg tror det kommer til å fortsette. Jeg har alltid sånn 10-års historikk når jeg viser ting. Man skal ikke bli fartsblind, men altså, for 10 år siden så var eksportverdien i Norge 50 milliarder kroner. Den har nesten tredoblet seg på 10 år. Så må man tenke på hvor vi er gjennom ytterligere 10 år. Det vi også ser er at det økte kostnader i verdikjeden. Altså, pandemien og krig gir utfordringer, spesielt på logistikk og distribusjonssiden, som gir økte kostnader alle veier. Fuelkostnadene stiger for båtene, det ser vi. Alle innsatsfaktorer, emballasje, alt blir dyrere. Så den prisøkningen vi får på sjømat, vi trenger den. Fordi produsentene, fiskerne, oppdretterne får den på kostnadssiden sin. Og miljøkrav som kommer vil også bidra til økte kostnader for aktørene her. Da blir spørsmålet til slutt, hvor sterk er betalingsviljen for norske sjømatprodukter? Hvor tøft kan vi strekkes, kan vi presse prisene før vi begynner å bytte? Om vi begynner å bytte, det betyr da vil konsumentene begynne å se seg et substitutt. Heldigvis er det sånn at selv om priserne på fisk har gått opp, så har jo priserne på kjøtt gått betydelig mer. Sånn at fisk er fortsatt en billig proteinkilde. Og det hjelper jo. Definitivt. Så er det alltid en annen diskusjon da. Den store kaka som norsk matnæring er, hvordan skal den fordeles? I forhold til, nå er det på fiskerisiden, er det på flåteleddet, er det på landsiden. Og inntjeningen der. Det er en diskusjon, og det er jo klart at sånn som det har vært det senere året, så er det er ikke tvil om det flåteleddet som har stått igjen med mest lønnsomhet i alle fall, på den biten der.
helt avslutningsvis, min jobb er å se at det er mørke skyer på himmelen. Og de er det på når det gjelder kostnader og sånne ting, men det er klart på topplinje, altså i forhold til priser, og selv om du får en kvotereaksjon på torsk på 20 og neste år, så tror jeg den er håndterbar. Så vi er optimistiske på vegne av sjømatnæringen, absolutt. Så det var det jeg hadde. Vi snakkes til dette også, tenker jeg. Takk skal du ha, Runar. Det var en av de få som holdt tid, faktisk. Ja, det var alle holdt på lenger enn de skulle, så det. Så, nei, jeg holdt tid. Jeg var en av de få, tror jeg. Du holdt på. Ja, men er det noen som har spørst? Han var den første som greier å holde tid. Så nå har vi tid til spørsmål. Ja. Har du ingen? Nei, jeg bare håper at det grønne har vært et spørsmål. Bruker det samme kunnskapsoasen som de som er bak vindkraft eller havvind? Nei, jeg pratet i pausa med det om dette, så jeg burde sett den komme nå. Nei, det gjør ikke vi. Men hvor skal det rigge dere kunnskapsmessig for å skille mellom det grønne og det spygrønne? Ja, det er et godt spørsmål. Vi kan jo starte her da. Nei, men det er klart at det premissen man legger inn i vurderingen, det er utrolig viktig at det er rett. Og det er klart at det som den havvinddiskusjonen som vi har, der er jo premissen feil. Det er jo ikke tvil. Og det kan ikke vi gjøre. Så det må vi få til. Jeg tror spørsmålet, det de spyr etter, det er spygrunnet. Flere spørsmål? Ja. Ja, Roy Gjerstad i Drivkystfiske. Det begge to var litt inne på, det var dette her med rentenivå. Men jeg ville ikke at over tid en økning i renten føre til en styrking av kroner og dermed en fallende eksportpris, altså det er jo eksportvare, det vi fisker av. Det ligger ikke en nedside der altså i en styrking av kroner. Er det økonomiprofessoren eller bankmann som svarer? Det er jo det samme svaret, så du kan jo svare. Teorien er sånn, det er helt rett. Stigende rente skal i utgangspunktet gi en styrking av kroner. Men det vi ser er at så lenge det er ganske urolige tider, inflasjonsfrykt og urolige tider på børsene rundt om, så blir kroner svekket. Fordi altså investorene skyr norske kroner, altså man kjøper mindre norske kroner rett og slett, man foretrekker andre valuta, og det gjør at kroner holder seg svak. Så komplisert er det da. På fagspråk så heter det at substitusjonsvirkninger er sterkere kroner, men inntektsvirkninger vil være svakere kroner på grunn av urolighetene. Turbulens. Men teorien som du refererer, den er helt rett. Jeg heter Lodve Gjennemsjø. Hei, Lodve. Hei. Jeg lurer på en ting når det gjelder konsesjonsloven på eventuelt en ringnotkonsesjon. Før den malen, at det står å skrive, men hvis du går over et aksjeselskap, datten da ut? Det er vel sånn at en konsesjon blir gitt til en båt med gitt eierskap. Er ikke det slik? Og hvis eierskapet blir flyttet fra en enkeltmanns, altså fra en person til et AS, så må vel det godkjennes av direktoratet, vil jeg tro det. Men i utgangspunktet så bør det ikke være noe problem gitt at du oppfyller alle andre krav.
Det må jo innrømme at dette er et problem som vi er veldig sjeldent borte i, fordi det er stort sett alltid aksjeselskap som eier båtene og tilhørende konsesjonene som vi finansierer. Ok, da gir vi Runar Vesse.